Tradisjonelt har talesynteser kostet penger, ofte en god del penger per år. De fleste skrivestøtteverktøy som CD-ord, Lingdis, Tekstpilot, Klaroredd, E-lektor og Voxit Speakup. Det er Voxit Speakup du hører snakke nå med Kari Stemmen. If you want speech syntheses with voices from other languages, this often costs extra for each language you want to use. This text is read by the English voice Graham. Heldigvis har DNO også kommet gratis alternativ for talesyntese på norsk og andre språk. Det du hører nå er Spjakit, også kalt Selectum Spjak. Dette er et gratis tilleggsprogram til nettleseren Chrome. Den kan lese opp tekst på mange forskjellige språk. Bare se her. Another free add-on to the Chrome browser is Read Aloud, a text-to-speech voice reader. It can read text in 40 different languages. It can also read Norwegian. Nettleseren Edge fra Microsoft har nå med en innebygget en talesyntese. Her slipper du altså å installere tilleggsprogrammer for nettleseren. Men for å kunne bruke talesyntese i Edge må du ha Windows 10 versjon 1709 av operativsystemet eller nyere. Microsoft kaller sin talesyntese for engasjerende leser. For å lese i Edge høyre klikker du på teksten du ønsker lest og velger «Les høyt». Du vil få en leseverktøylinje opp til høyre på skjermen mens teksten leses. Fem punkter om hvordan Ludvigsen-utvalget vil forandre norsk skole. Og den beste nyheten har jeg spart til slutt. I nettversjonen av Bevovone har vi nå fått talesyntesen engasjerende leser. Det betyr at de fleste norske elever og studenter har tilgang til en talesyntese i sin studie hver dag. PS. Syns du disse syntetiske stemmene er rare å høre på? Jeg er selv dyslektiker og bruker disse hjelpemidlene daglig. Ved daglig bruk merker jeg ikke lenger den syntetiske stemmen. Det er bare et viktig verktøy for at jeg skal klare meg i hverdagen.